Jeg hadde en litt sånn hårete tanke om at hvis man klarer å på en måte gjøre det liksom emosjonelt og psykologisk intimt nok, så tror jeg man kunne komme nærmere på kjernen av hva slags fyr er dette her, hva er det stykket egentlig handler om. Men nå skal endelig folk forstå stykket. Jeg tror ikke jeg har vært så inspirert på minst 15 år, fordi at det er så bra materiale, og det er også da ekstremt bra regissør og bra gjeng. Jeg mener at Ole Anders har laget en bearbeidelse som virkelig peker akkurat inn mot det, hvordan man kanskje for sent forstår visse ting i livet, at det å være menneske er å være menneskelig med feil og mangler og alt mulig rart. Det der med å plage seg selv med at man ikke er bra nok, og så skal man gå hele livet, og så som Peer Gynt, når du skjønner det, så skal du dø. What a waste. For det er seg selv å være alt mulig rart, og også jævla dust og teit og dum og redd av og til. Jeg gleder meg veldig til å jobbe med Peer Gynt, fordi jeg skal være mor Åse og Solveig og knappestøpper. Solveig er ung, jeg er voksen, godt voksen. Da tenker jeg at dette her blir jo ikke en vanlig Peer Gynt-oppsetning. Jeg som voksen kvinne kan gjenkjenne meg i Peer Gynt. At det ikke bare er en mannegreie som man blir irritert på. Og jeg synes det lå veldig godt med den dramatiseringen Ole Anders har gjort. Så kjenner jeg liksom at jeg også som voksen og som kvinne er representert. Så interesserer det meg at det er en slags sånn intim versjon av Peer Gynt. Det ikke er liksom veldig svært og veldig mange og veldig på en måte, men at vi går inn i noe relasjonelt, noe psykologisk, tror jeg da. En ting til som jeg liker veldig godt er at Øyvind Berg, som er en fantastisk forfatter, har veldig tro mot Ibsen, fresha opp eller gjendiktet, ja, hva skal man kalle det, gjort det begripelig. Man har beholdt liksom noe som man husker, som er en del av vår felles arv, ikke sant? Men det nye gjør at, det er sånn, skjønner. Ibsen hadde vært kjempefornøyd. Ja, jeg synes jo mange av de der versjonene som har vært av Peer Gynt, med all respekt, altså det ofte blir noe sånn, det blir maksimalistisk, altså veldig stort, ikke sant? Når man ble presentert for dette konseptet, så er det jo, ikke sant, det er tatt helt ned. Bare 5 skuespillere som flytter seg inn på et kjøkken. Alle har et forhold til disse replikkene, alle har et forhold til rollen og hvordan det skal være, da, som er en fasit på hvordan Peer Gynt er, eller Dovregubben, eller Bøyen, og alle disse menneskene, ikke sant? Men så, når du putter inn på et kjøkken sånn, så åpner det seg helt andre muligheter, da, når du tar det helt ned. Og det kjente jeg at det appellerte veldig til meg. Jeg hadde jo hørt om Peer Gynt før. Har kanskje syntes at det virker litt kjedelig til tider, men det prosjektet her virker så spennende, da vi skal fokusere på det menneskelige ved Peer Gynt, hele mennesket Peer Gynt, at vi liksom skal gå inn i sinnet hans da, være med på reise inn i sinnet hans, og det tror jeg vi skal utforske litt i den forestillingen her, det med de indre dæmonene da, hvor farlige det kan bli for en selv. Hvor går grenser mellom fantasi og virkelighet, og hva skjer når fantasi blir virkelighet? Jeg måtte overtales litt for å være med i Peer Gynt. Jeg har gjort Peer Gynt før, som Dovregubben på Gålå. Og dette var såpass kort, altså såpass kjapt ny Peer Gynt, jeg var litt usikker, fordi jeg hadde lyst til å gjøre et nytt materiale, rett og slett bare ikke fordi... Så en faktor var jo at, jeg må spille noe annet enn Dovregubben. En annen faktor var vel at jeg håper dette blir radikalt forskjellig. Og det så fortalte Ole Anders hva han hadde tenkt å gjøre med det, og da at vi lager en intim versjon av Peer Gynt, og veldig ofte så blir jo Peer Gynt et show. Veldig mye store forflytninger, store scener og mye, men nå skal vi på en måte koke det ned til en buljongterning da, og befinne oss på ett sted hele tiden.
men allikevel mange steder i Pers sinn. Så han, de reisene han gjør til Egypt og sånn, de er inne i hodet hans. Og det blir en litt sånn creepy, kjøkkenrealistisk, mystisk, bizarr versjon, og det likte jeg veldig, veldig godt. Og det, jeg tror vi trenger det av Peer Gynt nå, for jeg har sett mange nok av de store som står på alle ja, show-trommene.